Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Dusty Co. Ja, i dag har jeg gjort litt forberedelser for å kunne gjøre litt annet enn det vi har anlagt det her. Så jeg har vært på butikken og handlet litt, kjøpt noen rumballer. Nå har det jo vært egentlig bare jordarbeid, så derfor så tenkte jeg at denne episoden her skal ikke være jordarbeid. Vi skal ta imot kyr og slike ting, og så skal vi få fôret deg. Jeg har med gjort litt forarbeid borte på gården. Det jordet som jeg setter 15 til å pløye, det ferdig pløyd. Og så har jeg sådd det jordet. Så det har jeg sådd mais, og det var egentlig veldig raskt. Fordi at jeg brukte samme opplegget, men at jeg brukte to traktor da. Så da var det, ja, det var så raskt at det. Så da brukte jeg 15 og massing, og da var det gjort på, ja, det var ikke så mange lange stunder. Så kjøpte jeg meg en ny herv, som jeg brukte da, 15. Så jeg kjøpte en traktor fryktelig diger herv da, som kjørte på den. Oi, her må man ta det forsiktig i svingen, som ikke velte hengeren. Du skal forstå den den herven når jeg kommer bort. Vi må se her. Vi får prøve å komme oss heil bort på gården da, ut av å velte lasset våres. Her, nå kan vi gunne på. Maximen, den var fryktelig fin traktor til å kjøre rumball med. Han var kjempegenial, altså. Han var akkurat passelig tung bak, så han fikk jo trengte ikke lødd og den biten der. Så det der synes jeg var knallbra. Helt topp. Så må vi se. Men nå er det jo med, hvis vi skal klare å gi kyrne våre fullverdig powerfood, så må vi egentlig ned etter mer rumball, for da må vi ha helme. Oi. Men det må vi ha uansett da, fordi at vi skal jo få gjette helme og slik, men jeg vet ikke om det blir på dagens episode, enn at det blir eventuelt, ja, kanskje inn på neste episode enn å slik noe på. Det finner vi ut. Og da skal massen få lov å bli brukt i dag med. Det ser jeg faktisk frem til. Jeg tenker på det, jeg viser at jeg må sette den for øyeblikket i hvert fall. Så kan man sette den her. Sånn. Så må vi bare få tatt og flek. Det var nesten. Såg du det der? Åh, jugga du glist hvis jeg hadde veltet hele lasset mitt. Da skal vi bare gjøre av klar massen. Ja, men får kanskje bestille noe dyr da. Det kan være greit å gjøre. Ha på noe lys inne her. Det var ganske mørkt. Sånn. Hvor er den endemål-dialogen hen, tror du? Er det her det, kanskje? Det var det ikke. Det var nok for noe helt annet. Skal vi se. Jeg skal nok finne her, sørre. Det er bra å lete på rett plass. Det var rart. At iblant, altså disse mappa er tungvinne noen ganger når det gjelder å finne den der dialogboksen, men han er vel sikkert rett bortpå her. Open gate. Det er sikkert her, vet du. Det er det, open animal dialog. Vi må se. Jeg tenkte deg at hvis vi kjøper, ja, skal vi se. Vi tek 40. Det passer oppstart. Sånn. Da, vet du.
Da er det på plass. Vi har jo selvsagt effekt, holdt jeg på å si. Her har vi jo muligheten til å ha fryktelig mange flere hvis vi vil det. Men slik som det er nå, så tror ikke vi skal ha så veldig mye mer enn de 40 der, i hvert fall ikke i starten. Og så vil det jo automatisk øke selv da. Så derfor så er det ikke så veldig, vi trenger ikke drive å ha så voldsomt. Så da skal vi i hvert fall få gitt deg høy og silo. For det har vi da muligheten til. Skal vi se. Bare få kjørt ut ut av hengehus fast her. Det var slik det var, kanskje. Sånn, ja. Ja, det er så forskjellig med alle disse her IC-kontrollene fra traktor til traktor. Så det hendte det surer seg litt, men det var jo en stund jeg ikke visste at det var IC-kontroll heller på denne traktoren da, før jeg fikk vite at det tålte ikke den. Sånn, skal vi se. Nå hopper i casen. Han er en veldig bråkete traktor. Dette hørte jeg på når jeg brukte den i stad. For da kjørte jeg litt utenfor CabView for å ha best mulig sikt, og som de kan høre nå. Så han bråker noe voldsomt, altså. Så. Ups. Prøve da, og så få ned en til deg uten å velte alt. Noe som det ser ut som er på tur til å klare. Flaks hvis at de ikke velter dette her. Ja, du gikk det bra. Kanskje man skal få litt bedre tak på den, eller nei. Det går bra, det. Jeg har lagt merke til det. Hvis de kan se det nå. Han har bugget seg noe fryktelig når du kjøper disse rumballaten. Jeg skjønner ikke hvorfor. Der, han har i hvert fall en på den. Skal vi få taket inn med gras. Jeg er litt konsentrert når jeg kjører med dette her. Mest bare for å ikke drite meg ut og velte alt. For det er så fryktelig kjedelig. Det er synd med det der med strå, altså. Men, det får dere gå denne gangen her, så får vi kjøre strå inn til deg senere. Jeg tror kanskje etter vi har fôret kjuden og gitt deg vatten og slik, kanskje vi skal tømme denne hengeren og stable opp rumballaten en eller annen fornuftig sted. Og så reise ned på butikken og i hvert fall hente et last da. Med stråbunt da, for det går litt rann før en kan begynne å produsere helm selv. Så da, det tror jeg faktisk er en fornuftig plan, ja. Det tror jeg blir dagens jordeplan. Ikke noe jordarbeid i dag, men i dag skal vi bare være dyrepasser, dyresteller holdt jeg på å si. Det gikk bra. Ja, faktisk, ja, nå skal jeg ikke si noe, for da jinxer jeg det garantert. Sånn, nå ble den smikkende full. For da tror jeg det, nå i starten, så tror jeg det er heldig med å ha inn et lass. Kan Møland ha inn mer når man har fått resterende til det vi trenger. Fin denne traktoren her, den har masse inn. Jeg likte den. Og så. Å, dette var tungt. Dette merket jeg at jeg hadde bakpå, altså. Total risk meat. Hæ? Det er jo ikke det på denne her nå. Det var rart. Ja, ja. Vil den påstå at det er det, og let oss få det, så er det helt innenfor det. Skal ikke klage på det, jeg. Ja, det fyller seg sakte, men sikkert opp, ja.
Men da spørs det at vi faktisk kommer til å klare å tømme den der hengeren vi hentet helt og holdent. Skal vi se her. Så må vi gå på animals. Power food. Ja. Ja, men da får vi bare fortsette da. Da gjør vi det. Oi, sant. Vi bare leten bli oppfylt, holdt, helt holdt jeg på å si. Vi bare kjører inn og bli fornøyde og ferdige med det. For da til mer om vi får gjort undo her nå i starten, så kan vi heller halve følge med det litt senere. Slik at det ikke blir så fryktelig mye å gjøre på neste dyrepisode. Og så skal jeg prøve dette der jeg sa med da, med å gjøre litt fjøstel. Litt fjøstel kor morgon, hvis jeg ser at det skulle være at det trengs liksom da. Så får vi se om det blir noe som er vellykka eller ikke. Ja, det er ikke så farlig med den døra akkurat nå. Men jeg får følge med, slik at det ikke dulter til hengeren vår. Jeg skal ta dette lasset her med on-screen, og så når jeg har taket det, så skal jeg ta resten off-screen. Skal jeg heller ta litt når jeg skal begynne å kjøre vatten og slik. Også var det jo dette der med å hente eventuelt litt rann helm. Jeg tror det kan være fornuftig. Det var vel fire som gikk ut og kor. Egentlig dumt at de ikke leste slik som de gjorde med... Opps, så der ja, delk. At de ikke leste slik som de gjorde med forbundtaten. En firkantbundtaten da. På Bjørnholm. Fordi at det der gjorde det jo veldig lettvint. Nå bare konsentrere meg litt her. Der gjorde jeg det jo veldig lettvint med å rett og slett legge ankor bunt, liksom. Det var faktisk veldig fornuftig. Sånn, vi får prøve oss å... Kanskje vi skal prøve oss å ha litt cabby, vi kan gjøre det forresten. Få med litt kevu med innan med rumball. Det var synd med den der NDSA2 buntaten jeg klarte å rive bakom der. Uff. Forferdelig kløne til tider, vet du. Sånn. Dette gikk bra det. Det var ikke så gære å se i CabView som jeg trodde at det kom til å være ULL. Jeg så jo før med at CabView-kjøring på dette her kom til å være noe skikkelig moffo-opplegg. Får med taken såpass at vi kan i hvert fall få den bakover da, tror jeg. Vi kjører litt sakte og rolig nå i stedet for å full gass, så slipper vi faktisk ta en uttak på den. Sånn. Nå skal jeg bare tømme det lasset der inn til kjuden, og så skal jeg fortsette da, og så se oss med om et sekund. Sånn. Da har vi fått gitt deg litt, ja, en form for power food da. Men jeg tenkte som så, oi sånn. Så her, jeg er kløner i ferd i dag altså. Jeg tenkte som så at vi skal egentlig bare nøyes med å få gitt deg, som sagt, det deg basic trenger. Så nå skal vi gi deg deg to siste silobuntaten, fordi at det er power food. Det har deg. Vel på nå. Men jeg så på det at silo lå litt lagt. Så nå skal vi bare få pelme på den siste silobunten der. Og så da tror jeg bare at vi sier oss fornøyde.
Med akkurat dette her med bunter og forskjellige matstyr, holdt jeg på å si. Så. Her er det en slik en til, altså. Jeg skjønner ikke hvorfor disse der kjøfte buntaten er slik. Akkurat så det ligger et slags kollisjonspunkt rundt buntaten. Kristall så var det når jeg var til å hente de der buntaten. Så da var det en av de buntene, og de ville omtrent ikke være med på noe. Og så så det ut som han hang halvvegas fast i traktoren, kan du si, i rumballekloa da. Men han var jo ikke nærheten til kloa, så hvorfor det var slik, det skjønner jeg ikke. Det var noe merkelig opplegg. Men, det gjør ingenting, fordi at nå har vi jo fått kjur. Nå får vi gitt deg litt powerfood. Og ja, vatten skal jo til. Så dette her blir bra det. Helt toppers. Skal vi se. Men jeg har ikke forsket helt ut på hvor han får vatten den her. Det må sikkert være et vasspunkt utenfor bygget her. Det må være det. Kan ikke skjønne noe annet. For vatten, det ser du at det må han ha. Strå skulle du egentlig hatt, og gras. Eller høy da. Men jeg så på det at hvis vi vil, så kan vi kjøpe høybunt da. På det med i form av rumball, eller ferdig firkantbunter. En til to. Men her var det ikke noe vasspunkt, tror jeg. Vi skal ta oss og dra med oss ned denne der hengeren. Det blir litt lettere også å se. Når vi har med oss ned. Bare få kjørt silo-kingen inn her, så. Ja, der. Sånn. Der står den fint til neste gang vi trenger den. Men jeg var litt nysgjerrig på det der med vatten, altså. Om en, ja, litt reise langt for å få fat i vatten, eller om det er et punkt her på gården. Vi får ha opp den der juksemenyen litt rann. Her er det vatten her, det var bare jeg som ikke så. Refill water. Men da går det bra, eller det? Jeg tenkte som så i dag at ettersom det er fredagen, og vi har kommet på episode 5 og har gjort egentlig veldig mye på det med her og på East Coast Hills. Så tenkte jeg da at episoden skal flytte å være litt kortere i dag enn normalt. For da kan vi ta en litt slik helvport fredagsepisode. Og det er jo kurant. Vi må se her. Får meg tømt der, tror jeg. Ta på den juksemenyen. Der, måtte bare kjøre litt lenger frem. Jeg tenkte nesten om jeg måtte innom en for å faktisk få tømt. Men det slapp jeg heldigvis. Sånn, kan man ha et ruta. Ikke så mye vits at den står oppe. Tek deg alt, tror jeg. Ja, det gjorde deg. Der gikk du unna og rubbel og beta. Men det er helt innenfor. For nå er det faktisk så jeg har trivsel, og det er jo topp. Nå er det, kan vi begynne å få møkk fremover, vi kan begynne å få gjort alt på den måten som vi skal, som skal gjøre oss, holdt jeg på å si. Det som er liksom med hele season-modden da. At vi får brukt møkk, og ja, vi gjør og vi gjør. Jeg ser meg frem egentlig til vi kan begynne å ta inn litt gris. Jeg synes gris er artikt. Så derfor så med en av de grunnene at jeg valgte da at vi skulle ha gris inn her da. Jeg lurer på om denne traktoren her er kort nok til å gå akkurat her. Hvis vi setter skuffa ned. Eller er dette der slik at de vil subate, tror jeg. Sånn. Neida, han passet utmerket der. Den versle traktoren der, den er så bruksvennlig så det går an til å få den. Skal vi ta oss en tur inn og se? Se her. Det er ikke så fint der enda da, med tanke på at de ikke har fått kjørt inn strå til deg, men det er helt greit. Fint utearealet, gøtt med vatten.
Og her hadde jeg ikke noe godt tenkt med å være kjur. Veldig slekt dere fint her på Dusty Call. Også detaljert, men enkelt tillaget. Jeg liker det veldig bra, og det har vært bedre og bedre etter kort jeg har brukt det. Her står den ene herven i kjøftet. Den har vært svær. Og så kjører jeg med den bak på massen. Og det resulterte i da at jordet det ble fort ferdig, altså. Så nå er det her corn-seeded. Så da er det bare å vente på at det skal begynne å gro. Vi kjørte med såmaskiner som hadde gjødselalikt. Så vi slipper å tenke på det. Så da har jeg kjørt på blanding med, på det med frø og gjødsel. Og hermed har vi jo sådd til. Så hermed er det bare å gå og vente på at det skal begynne. Nå er det jo enda tidlig vår her. Så det vil komme seg. Bare vi får spilt et par episoder til nå, så vil det bli andre årstider. Skal vi se. Ja, nå har vi spilt 21 minutter. Jeg tror dette her vil være greit for i dag. Litt slik kort fredagsepisode. Jeg vil gjerne at vi skal gå over på ny, hva skal jeg si, season da. At det skal gå litt fort over. Slik at vi kan få komme i gang ordentlig. For det er det som er problemet nå, at det er litt gå og vente på ting. Så vi får ikke vært så produktive og gjort det som jeg vil da. Så jeg har nesten vurdert det ettersom jeg spiller med season mod, og kanskje kjører to episoder per dag til Dusty Call. Altså, Dusty Call er jo mandag, onsdag og torsdag, at vi da kjører to episoder mandag, to episoder onsdag og to episoder fredag. Jeg er litt usikker enda, men jeg tror det kunne vært ganske greit. Men jeg skal ikke ta noe avrørelse på det helt enda, eller ta helga til å tenke på meg. Men jeg skal komme tilbake og satt meg svar på det om mandagen hvis det er slik at vi gjør det. For da vil vi komme fortere ut i season. Og fortere komme ordentlig i gang. Så jeg tror det kanskje kan være lurt. Men dette ser man. Men da tror jeg bare at vi sier det slik at vi sier takk for i dag her på Dusty Cove. Og så se oss med helgen tilbake satt på East Coast Hills i Mørgo. Så frem til da, så sier jeg takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!